elevene på skolen sitt forhold til alkohol? Altså, hvordan står dette her hos oss? Er det sånn som jeg hører i friminuttene på mandagen, eller er situasjonen egentlig en helt annen? Og hvis du i tillegg har gjort en avtale om at du eller noen andre kommer tilbake igjen, går inn i klassene og gir, oppsummerer resultatene for elevene og ber de stille spørsmål, det er klart, da blir elevene ekstra motivert. Tilsvarende så bør foreldrene få en orientering med begrunnelse hvorfor en gjør disse undersøkelsene. Og her kan en jo begrunne det med at det har vært en del diskusjon i kommunen hvorvidt elevene i 9. klasse har alkoholproblemer og hva en eventuelt kan gjøre med det. Og at en lover foreldrene at de skal få en egen tilbakemelding fra dette, og så må en love sånn cirka når den begrunnen, når den forklaringen og de resultatene blir levert til foreldrene.